Da har jeg gått over brua, og herregud for en vind. Så det øret på høyre siden som dekker av. Nå er jeg nå på Tromsdalssida. Skal jeg begynne å gå hjem til Lunheim. Det blir litt av en deilig tur. Det er solskinn, og det skal være sånn rundt 2-3 minus. 1-2-3 minus, noe sånt. Jeg har ikke aning. Men det var det det stod på yr. Så jeg jokset, jeg tok en drosje til byen. Så jeg hadde gjort gjerne noe til å gjøre i byen. Og nå skal jeg gå hjem. Det er ikke så mye trafikk i dag. Det er noen turister. Du ser jo fjellene her borte. Se hvor fint. Helt hysterisk. Så vi leker litt turist forbi her. Her er det busstoppet. Her er det noe. Jeg vet ikke hvor det er fra. Det var tre turister. Sånn. Nå går vi i... Ja, hva heter den her veien? Jeg må se lenger bort fra den. Jeg husker ikke. Det er så sjeldent man går. Men nå skal vi gå mot skiltet, så det er jo lov det da. Her... Her er vel menighetshuset, tror jeg det heter, i Tromsdal. Her kommer en buss. Og her har du det gamle sykehjemmet i Tromsdal. Det er helt utrolig. Gardinene, alt ser sånn ut som det så ut da de bare røyste seg og gikk, rett og slett. Samme gardinene. Så lenge bort her, så var det... Jeg har jo sånn kjøkken, tror jeg, på andre siden. Det ser ut som at det er bare kaffekoppen bare stod der, men har stått i alle de årene det har vært stengt her. Det er bra utrolig at kommunen ikke har giddet å dra nytte av. Det er et flott bygg her. Det burde stått og surna ned. Se her. Det koster titals av millioner å restaurere det nå. Helt meningsløst, spør du meg. Ja, ja. Jeg kan jo ikke være eksperter i alt disse kommunefolkene. Sånn. Da labber vi nå videre her. Her nå fra. Biler står parkert. Jeg tror det har lite å gjøre, ser det ut som. Men det er noe å stå der lenge. Så mangler det noen skiltene sine også. Da vil vi se her. Oi. Ja, det er jo ikke så langt å gå i luftlinje, for å si det sånn. Det hadde vært en gangsti i lufta, så det hadde vært mye vind og gått veldig fort å gå. Nå må jeg gå opp og ned, frem og tilbake, så blir det langt. Virker som alle på jobb for tida. I går da jeg gikk i kroken, det var lite trafikk, nesten ikke folk jeg møtte, men som sagt i slalombakken var det jo, jeg har jo sett flere folk, men det var overraskende mye folk der. Det er deilig å være i sola, tror jeg, altså. Jeg satt, ja, var på legekontoret i over en time og ventet. Men heldigvis fikk man jo gjort det man skulle gjøre, og kan endelig gå hjem igjen. Så nå skal jeg filme så å si hele turen hjem. Helt til jeg blir
Enten vi blir fri for strøm her, og har noe halvt batteri igjen, så... Det er det eneste minuset med denne DJI-kamera, at det er ganske lite batteritid. Men nå filmer jeg i 4K og 60 filer i sekundet, så det kan jo være det som. Men likevel, det GoPro-en har vært mye bedre på batteriet. Den filmer i 3-4 timer. Så vi får se om vi får tak i et bedre batteri, kanskje. Kanskje det hjelper. Ser dette fortøvet, det halve til høyre, nedover. Jeg tror det er Tela som har gjort det sånn. Nei, det er så fint nå at det var egentlig meldt, tror jeg, -9 på det langtidsvarslet. Da hadde jeg liksom tenkt, nei, det orker ikke ferdig til å begynne da. Men så stod jeg opp, og så sjekket jeg på yr. Nå stod det bare å være sånn oppe dagen fra 1 til 3. Da tenkte jeg, vet du hva, da kan det ikke bare gå ut. Få med seg masse frisk luft, og jeg merker det jo på kvelden når jeg kommer hjem, og det er jo så trøtt at man setter jo med øynene på kryss og tvers. Så skal vi faktisk gå den her veien, for det er sikkert kjempeglatt lenger her borte. Det gir det ikke på isholta. Kommer det en god bil. Den likte ikke filmen, tror jeg, men det er noe mitt. Ups, reisig. Og rett ned over veien her er kirkegården. Har jo Tromsdalen gravlund. Det er jo den eldste, tror jeg. Og så har du jo båthavna til høyre for det. Vi får ta oss en dag nærmere mot sommeren litt. Det går fint å være der og gå. Eneste minus er at du ikke kan gå ut på pirene og se på båtene. Det kunne du før, men det er så mye kriminalitet og tyve at du kan ikke la det stå åpent lenger. Så bygde de et, oi, bygde de et sånn fint flott gjerde her i fjor. Det var jo helt ødelagt det andre som var. Ja. Så dette heter Krokveien. Jeg tror den andre veien jeg gikk i hette Hans Nilsen, kanskje. Jeg vet ikke om det er så lenge. Jeg husker ikke. Og han vinket til meg, for så det var på kamera. Artig. Ja, ja. Det er lov å vinke. Husker da jeg var ung og skulle på skolen. Jeg var jo 20 år da. Skulle kjøre med bil denne veien. Så kjørte jeg. Hvis du kjører for tidlig mellom et klokkeslett, så kan du få bøter. Det stod jo politiet her. Fikk jeg bot. Jeg var så sur at jeg nekta å betale. Jeg sa til min far at, nei, jeg skal gå i fengsel. Han ble så forbannet at han betalte bot. Så etter da har det egentlig bare vært... Jeg hadde én bot etter det hele mitt liv. Det var en trafikkbot. Så jeg akselererte i en 50-zone og var oppe i tredje giret. Så det var bare en eller to over grenser. Klart, det var nok til at du fikk bot. Så sånn var det. Etter det så har jeg aldri hatt en bot. Det er jo, ja, nærmest 30 år siden.
Ja, ja. Jeg holder på med noe revet hus der oppe. Jeg kan sikkert bygge blokker og noe sånt. Ja. Ja, det er så herlig og... Jeg er så glad jeg enda kan gå. Altså, jeg synes det er trasig for dem som ikke kanskje har helsa til å gå. De går jo glipp av mye, mange fine turer. Man trenger jo ikke å springe på turen, man kan jo gå den farten man har lyst til å gå. Og for dem som kanskje sitter i rullestol, de har jo ikke anledning å gå alle plasser heller. Her er det enda masse, ja, det er jo begynt å smelte litt, men det er jo en del is her på Tromsdalselva her. Her renner jo elva rett ut i havet. Nå finner vi på denne siden. Ja, her bruker jo fuglene sette på isen og ja, soler seg, det vet jeg ikke, de setter på hver sal. En ting man skulle hatt som ikke finner, man skulle hatt sko med integrerte pigger i. Så at man kan bare trykke på en knapp så spratter de ut ved behov. Jeg har jo brodder, men det er så styr å ta dem av og på at jeg må nesten ta med skoen. Og halve byen er jo... bar. Så å gå med brodder i byen på asfalten og gnistfokken står etter det, det ser jo litt sånn rart ut. Så. Da må man heller bare gå veldig forsiktig. Her det er glatt. Merket vi i går, det var jo enkelte steder var det så glatt at ja, holdt på trynet på gang. Det skal så lite til. Det skal bare at du glepper litt på skoen. Så det står et skilt godt begravd, ja. Ja, ja, ja. Og hvis vi fortsetter rett frem, så kommer vi jo til campingplassen. Men dit gidder vi ikke gå. Jeg har gått der så mange ganger nå. Så vi er over Lillebrua der. Ja. Ser du hvordan det ser ut her? Det var fint, altså. Oi, det var glatt da. Sånn, se her. Skyggen min der nede i elva. Nede på isen, ja. Så er vi på Evjenveien. Her går du en sti inn der, så kommer du ut på den stien her. Så kommer du bak skoene der borte, men det orker ikke mye der også. Jeg filmer bare et lite stykke til her, faktisk. Jeg har filmet mye av det andre fra før, da. Så skal vi stoppe av her. Der er fjellheisen.